Løtene jo i Starsleir i Torshavn kommune. Her finnes jo øyne utfordringer innenfor det praktiske. Jeg tykker min bachelor i Danmark med til journalistskolen. Og etter 6 år i Danmark valgte vi å flytte hjem til Førjar. Og jeg valgte så for å setre, lese master i politikkomsetning. Og jeg var stilt Iva om hvordan støy var og ble faglig utfordret. Men det kan jeg ikke gå til asene, det det. Og støy øyelig høyt hvis ikke hakser.